Hei så folkens, Rubrik her, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. I dag så spiller vi litt Trials Fusion. Nå er faktisk LAN ferdig her sånn. Men det kan hende jeg drar til Sørlandet i morgen. Det kommer jeg til å oppdatere dere om hvis jeg gjør det. Jeg er nødt til å snakke litt med mor og så videre. Hun har nettopp kommet tilbake. Så jeg må diskutere litt med henne. Forhåpentligvis så kan jeg ta meg en liten tur ned til Kristiansand, men det finner vi ut av etter hvert. Uansett, jeg er tilbake. Vi skal spille Trials Fusion i dag. Og vi prøver å spille med tastatur og mus. Jeg har jo tidligere spilt med PlayStation-kontroll, men nå skal jeg prøve med tastaturet. Der har vi det. Og jeg skal prøve med musa. Her har vi den. Så det her blir spennende, det her blir helt nytt, så jeg tenker vi bare hopper inn. Vi går på ride. Notification, så det trenger vi ikke se på. Back. Ok, så jeg tenker egentlig vi går inn på Track Central, og så tar vi og ser hva Uplay anbefaler i dag. Nå skal vi se her nå. Den der kan jeg ikke spille, fordi det er expansion pack. Jeg skal ta og skaffe meg expansion packen. Det skal jeg gjøre, skal vi se. Ok, så den der er hard. Men vi hopper rett inn i det. Hallo. Vi må jo prøve. Ok, så hvilke sykler er det vi kan bruke? Vi kan bruke Pit Viper, Roach. Ok, så jeg tenker vi starter med Roach. Og se hvordan det går. Dette blir jo også helt, helt nytt. Jeg aner ikke hvordan man styrer en gang. Så pass the track to get bronze. Det skal vi i hvert fall klare. Nå prøver jeg dobbelt V. Det er helt sikkert gass, det er det ikke. Space, det er ball bailout. Så hvordan er det man enter? Backspace, ok. Ok, så det er faktisk piltastene. Ok. Sånn. Ah, kom igjen. Der ja, fantastisk. Ok, så jeg føler egentlig at å spille på datamaskin er litt vanskeligere. Skal vi se her nå. Det er faktisk litt vanskeligere enn wow. Enn å spille på med PlayStation-kontroll. Siden du har mye, mye bedre feeling med en PlayStation-kontroll. Og det hoppet her, det er vanskelig. Kom igjen, der ja. Så kommer vi oss over. Ai, det der var en stor topp. Sånn. Så venter vi litt her. Der vet du. Sånn, fantastisk. Og så hopper vi. Ai! Vi prøver på nytt. Sånn. Oh yeah, der kommer vi oss over. Hopper vi her, gjennom her. Kabam! Og så bommer jeg. Vi prøver en gang til. Sånn. En helt ok landing. Ikke så veldig, veldig bra. Oi, ok, så jeg må prøve på nytt her nå. Der får vi mye bedre landing. Mye, mye bedre landing. Vi får mye større fart. Så lander vi ned bakken her. Hopper inn til en sølvmedalje. Det er ganske bra på et hard track. Jeg lurer på om vi skal ta og prøve oss på nytt. Se om vi klarer å få en litt bedre tid på det mappet her. Det hadde vært superkult. Der. Bra. Ai, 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 ai. Nei, hva er det som skjer? Kom igjen, please, please. Nei, det der er bare å glemme. Ok, så da prøver vi på nytt. Skal vi se her nå. Nei, det der var for dårlig. Alt for dårlig. Sånn. Nei, ok. Så jeg lurer på om vi kanskje bare må satse på å ha ekstremt mye fart. Nei, der lagget det litt. Wow, wow, wow. Nei! Åh, skal vi se. Hvordan skal vi klare det her? Der, vet du. Nå klarte vi det. Nei, der bomma jeg. Ok, så man får... Ok, så hvis jeg prøver å bare være forsiktig ned der. Sånn. Og så kjører man på. Og så tar man den egentlig ganske enkelt. Hopper man da her. Lander veldig, veldig pent. Over her. Over her. Lander pent i nedoverbakken her. Og så flyr vi inn til en ny personlig rekord. Vi fikk ikke gullmedaljen, men det er helt ok.
Vi går videre, vi rater den opp så klart. Jeg synes det var en veldig bra map. Vi ser, ok. Så for å få gull så må man klare det nesten flawless, hallo. Tre feil og på 33 sekunder, det klarer ikke vi helt enda. Vi går videre, vi har blitt level 42. Skal vi se, hvilke andre maps er det vi kan ta? Vi kan ta Antarctica. Skal vi se hva det er for noe? Det er en medium map. Vi ser nå om vi klarer å loade. Vi bare går for Roach. Det er veldig, veldig, veldig grei sykkel. Så vi bare hopper inn og prøver oss på Antarctica med den. Det er spent, jeg er spent. Skal vi se. Ok, så. Det er jo relativt vanskelig å spille på PC i forhold til å spille med PlayStation-kontroll. Så det her kan bli spennende. Jeg er nødt til å liksom lære meg å spille på nytt, føler jeg. Litt sånn feelings og hvor mye gass man skal gi, og litt sånn hvordan spillet fungerer. Sånn. Ah, nei, nei, nei. Ok. Da prøver vi oss på nytt. Prøver oss på ny der, vet du. Det ble bra. Ok. Og så går vi videre. Nå skal vi opp fjellet her. Nå blir det litt climbing. Så da må vi være veldig, veldig følsom. Ah, var det ikke mer? Nei, nei, nei. Den er god. Ai, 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 ai. Se, der hopper vi, vet du. Fikk vi checkpoint også. Enda en checkpoint. Herregud, hvor mye checkpoints som var her. Så dere det? Så dere det? Wow. Nei, nei, nei. Ok. Det der var jo helt fantastisk, det hoppet der. Det var jo en drøm. En drøm som ble til virkelighet. Nei, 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 nei. Ok, over her. Der fikk vi checkpoint. Fantastisk. Hopper vi over her. Ned her. Oi, oi, oi. Over her. Opp og der, og så blir det litt climbing igjen. Vi ser om vi klarer dette. Å, ja da! Ja da! Sånn, vet du. Se på det her, da. Se på det her, da. Woo! Det var stort hopp. Ok, så nå skal vi opp her. Så det er sånn her det ser ut på Antarktis i Sydpolen. Vi fikk en bronsemedalje. Pitt, pitt, det fungerer. Jeg synes vi kan ta og prøve å finne ett map til. Vi rater den opp fordi det var så pent bilde. Ok, så jeg var ikke så veldig, veldig langt unna sølv. Men, vi fikk rank 2 i verden. Godkjent, godkjent. Så, vi skal finne flere maps. Det er veldig mye sånn expansion pack maps her. Shadow Island, easy. Den ser litt spesiell ut. Vi tar og hopper inn på den. Ser vi hvordan det går. Required for Platinum, Zero Faults og 55 sekunder. Hva er det her for noe? Wow. Ah, jeg tror jeg faktisk har spilt den her før. Ah, vi må ta helt på nytt. Restart. Hvordan er man gjør det? R? Der. Ready. Go. Ok, så jeg har faktisk spilt den her før, men det er ganske lenge siden. Så vi kan prøve å slå rekorden. Dette er en helt fantastisk map egentlig. Genialt lagd. Veldig kreativ han personen her. Wow, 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 wow. Det er litt vanskelig å styre, siden du ser liksom ikke brukeren din på samme måte da. Men det er bare kult, synes jeg. Det er bare kult. Sånn, hopper vi over her. Lander vi med en helt ok landing. Vi henger litt bak, men den er helt ok. Hopper vi over her. Ned her. Lander vi fint. Ja da, og så endrer vi sånn skjerm, så da blir det ekstremt vanskelig å se hva som faktisk skjer. Kommer oss over kanten her, lander pent, og så tar vi en loop. Tar en loop. Åh, ja da, ja da, nei da. Oi, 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 ok, så det der gikk ikke helt så bra. What? Dette var jo ekstremt vanskelig. Liksom, what? Ok, men vi prøver, vi hopper over her i hvert fall. Kommer hit. Fullført i hvert fall. Uansett, folkens, jeg tenker det her har vært nok for i dag. Jeg håper du i hvert fall synes det her var kult. Skal vi se hvor langt unna er vi? Altså, ok. Nei, vet dere hva, folkens? Vi har lyst på Platinum. Vi har veldig lyst på Platinum. Jeg tar en runde til. Vi prøver å se hvordan det her går. Og så er det nok for i dag. Dessverre, vi har ikke tid til så veldig, veldig mye. Men sånn er det noen ganger, når det er masse som skal lages. Sånn. Nå må vi bare prøve å få de beste landingene som mulig. Sånn at vi får mest mulig fart. Vi henger ikke langt foran, men vi henger litt foran. Sånn. Der, vet du. Supert. Og så får vi en god landing her.
Det gjorde vi, så vidt. Nå skjønner ikke jeg helt hvorfor jeg ligger etter. Men det finner vi sikkert ut av etter hvert. Nå ligger jeg foran igjen, ok. Åh, vi klarte det. Jeg hater den når den endrer sånn der synsvinkel. Det er så skummelt og freaky. Sånn, så går vi ned her. Og så her. Nå klarte vi i hvert fall en... Her sånn halvveis? Nei. Ok, vet du hva? Enda en gang til. Nå var vi bare sekunder unna å faktisk få platinium. Oh my god. Tenk hvis vi faktisk klarer det, å få platinium. Det hadde vært helt fantastisk. Nei! Ok, en gang til. En gang til. En gang til. Kom igjen! Kom igjen! Sånn. Lander vi her. Over her. Bra, så skyter vi fart, så skyter vi fart, lander fint. Og lander fint enda en gang, hopper opp her. Grei landing. Kommer vi til loopen. Vi er litt foran nå, det er veldig, veldig bra. Det liker jeg. Over her, over liksom gravplassen, eller hva man nå skal kalle det. Lander vi her, ganske greit, ok. Og så er det det her, det går veldig fint. Og så bytter vi skjermbildet, og vi klarte det også. Da er det over her sånn, lander vi helt ok. Så er det i loopen, og så kommer det vanskelige. Da kommer det vanskelige. Klarer vi det her nå? Klarer vi det her nå? Ja da! Kom igjen! Hvordan er det man skal klare det her på platinium? Det går jo ikke an! Man må jo ha to sekunder raskere! Jeg må bare... Uansett, folkens, jeg håper du i hvert fall likte episoden med Trials Fusion. Legg igjen en tommel opp, det betyr så utrolig mye. Abonner hvis du ikke har gjort det. Kommenter hva du syns. Kommenter gjerne hvis du vil at jeg skal let's play et annet spill, så skal jeg gjøre det. Men uansett, vi snakkes. Vi ses i morgen med Ensomhetsøya. Jeg gleder meg til å fortsette. Så, morgen, ha det bra. Stay awesome.